Her har jeg tatt en søm som ligger i symaskinen, satt den sammen så det danner en slags ramme, pluss at jeg da har brodert et motiv i midten. Sømmene ligger allerede inne i broderimodulet, selv om de er vanlige sømmer til å sy. Og jeg vil nå vise en veldig smart funksjon som gjør at det er superenkelt å sette sammen sømmene til en ny enhet. Jeg har nå åpnet der hvor jeg har mappene med alle sømmene som finnes på symaskinen. Og jeg klikker på de dekorative og satengmappen. Og her blar jeg frem til jeg kommer til denne som ligner en diamant. Og sånn ser den ut. Og det vi skal gjøre nå, det er... Jeg vil for det første skifte så jeg får en stor ramme. Maxi-rammen, og der ligger det bare et enkelt lite sting der. Men da går vi inn på I, og så går jeg inn på uendelig broderi. Og her har jeg da muligheten for å lage en lang rekke, og dette er litt for stort fordi at jeg skal ha litt færre, så jeg er nede, jeg beregnet det til å passe for meg på 8. Så når jeg har gjort det, så sier jeg bare ok, går tilbake, og nå, jeg behøver ikke disse overgangsstingene, så jeg tar bare og fjerner de ved å vippe de til siden, og så har jeg utgangspunktet for de sømmene som er her. Jeg kopierer nå, så jeg har to, og går opp og roterer rundt 90 grader. Og nå skal jeg begynne å flytte på motivene, og jeg kan da velge om jeg vil legge den litt ned, og så flytte den andre litt bort. Og her kan det være litt vanskelig å ramme helt, så da kan jeg zoome inn. Kan jeg flytte sånn at jeg ser det jeg holder på med. Jeg kan faktisk zoome enda mer inn hvis jeg har bruk for det. Og for å komme tettest mulig på nå, kan jeg bruke pinnen, eller så kan jeg gå opp og aktivere flytte igjen, og så kan jeg faktisk bruke knappene til å få disse helt finjustert. Se litt lenger ned, og jeg kan også zoome enda litt mer inn, men jeg tror jeg kan se dette ganske bra nå. Sånn, der tror jeg vi var. Så klikker jeg OK. Og nå ser du at vi har disse to som to enheter. De vil jeg da samle sånn at vi har de sammen. Henter jeg den opp her. Sånn. Skal vi se. Ta den nederste som er aktiv, og så samler vi de til et hjørne. Går over i I og duplikerer den, og nå zoomer jeg litt ut så du kan se skjermen igjen. Her ser du jeg har fått en lysegrå og en mørkegrå, og så går jeg bare opp igjen og roterer en gang til, sånn at vi har fått de, så de er noenlunde på plass. Går inn på I igjen og aktiverer så jeg kan flytte disse litt grann. Går det kanskje litt langsomt, men sånn. Da var jeg litt utenfor, skal vi se. Der. Og hvis jeg da trykker på den nederste igjen og samler de, så har vi fått en ramme. Det som er veldig smart nå, det er at vi lagrer denne ramma, fordi så kan vi bruke den til flere forskjellige ting. Så vi lagrer den, og husk nå, du ser her har jeg allerede lagret noen andre. Klikker på den, og så har jeg lagret den. Du kan selvfølgelig gi din navn og størrelse hvis du har lyst til det. Det neste momentet jeg vil gjøre er å hente frem et av motivene som ligger, som jeg nå har på USB-stikket, som er beregnet til Crystal Edition. Og da valgte jeg
dette motivet, Time to Shine, fordi det synes jeg var veldig, veldig fint. Og da er det sånn sett også en smart idé når man skal brodere ut, når man kommer ned til det, at man også legger en tråkkelsting rundt, så man sikrer de forskjellige lagene med de forskjellige stoffene. Det her var en liten salgsdemo, eller kanskje et bittelite kurs hvis du har noen kunder som er interessert. Men boksen er jo fin. Den er fra IKEA, så du kan bruke den som oppbevaring til de ting som du har til modellene. Og jeg synes altså, det ble ganske fin med disse små Swarovski-krystallene som er satt på. Og det samme har jeg jo gjort på øredobbene som jeg har her. Det er en fin måte å profilere både Bernina og Swarovski på.